Og nå skal vi endelig snart komme oss I gang igjen med det som et TV-bord. Det Six Max Fixed Limit Hold'em. Og tenker vi på Limit Hold'em? Det noen av disse gamle traverne som virkelig kommer til sinne og en av dem? Det Torstein Iversen. Han alltid glad I å være på TV-bord, eller hva sier du, Iversen? Ja, helt nydelig. Spesielt som shortstack. Det skal også legges til at vanligvis når jeg snakker med deg så sier du kan jeg være sånn slippe TV-bord. Det en ekstra glede når du endelig får lov å komme opp nå? Det fantastisk. Nå ser jeg frem til det. Men det også flere som vi skal ta en liten prat med her. Mykle, du ser ut som du sitter ganske bra stack der. Det ekstra morsomt å sette seg på TV-bordet da, ikke det? Jeg utrolig glid på det bordet her siden jeg satt meg ned. Helt fantastisk. Ja. Og hvem det som måtte lide mest for det? Jeg tror det spredt litt ut over alle, egentlig. Henrik Tollefsen, jeg ser du ikke I pott, du det? Nei. Du jo en person med titler, men fikselig med titel. Det et eller annet helt spesielt med den også, det ikke det? Nei, det vel ikke den mest spesielle det. Kom igjen, si ja. altså, det fortsatt en NM-titel, så vi tar gjerne det nå, altså. Og TV-bord, plager det deg? Nei, det går litt tregere, så det jo en ting, men nei, det helt greit. Jeg foretrekker det kanskje I et spill jeg spiller oftere enn en gang I året, men greit nok. Jeg velger å kalle jeg Tollefsen yngre garde, selv om man nå en ganske så rutinert traver her. Men det jo sånn at akkurat denne fikslimit-eventen kanskje noe som var vanligere hvis man går ja, 20 år tilbake I tid, hvor dette var ikke bare et cashgamespill, men også var I stor grad et turneringsspill. Jeg gleder meg til å få disse gutta her på TV-bord, og de kommer hvert sekund.